For 175 år siden startet arbeidet med jernbanen i Norge. Tidligere var det hesten som var brukt til å frakte varer og personer til og fra distriktene. Mjøsa var en av transportveiene, og her var det dampskipene Jernvarden og Dronningen som ble et tydelig symbol på den nye teknologi, nemlig dampmaskinen. Per Øyvind Sandberg og Ole Elias Holk har sett nærmere historisk på de jernbanestrekningene som ble etablert i Innlandet. Her så vi nettopp Røros-lukkene, de store, svære lukkene som gikk Rørosbanen, stakk av fra museet og skulle vinteropplag. Men vi snakket sist om at vi kom til Grunnset. Ja, det var i 1862. Ja, og da var denne smalsporede banen til Grunnset ferdig, men man ville jo ikke stoppe der. Neida, og det var gode tider i Norge, så man var villig til å utvide denne rutenetter nordover mot Trondheim. Ja. Ja. Så da er jo disse to hovedinnlandsdelene knyttet sammen med jernbane, var det tenkt. Ja, de ville lage en sånn stambane, ikke sant? Jo. Knytte Trøndelagsområdet med Hedmarksområdet. Ja, via Østerdalen da. Via Østerdalen, ja. Så det var jo planene. Og det var jo også andre planer om hvor det skulle gå. Ja. For du vet, dette med Røros, det var jo en sidebane nærmest i forhold til hovedbanen. Fram gjennom Norge, stiger alt. Ja, du ville ikke, altså det var diskusjon om veien nordover. Nordover, ja. Noen ville ha det kvikkende, for da ble det mye kortere vei samlet. Men da kom jo Røros-samfunnet litt tilbake, stiger at det gamle gruvesamfunnet var jo fremdeles en stor bedrift som selgte koppermalmen sin til Trondheim. Ja. Så det ble da også i vedtaket at 67 av stortingsrepresentantene stemte for Rørosbanen, og 44 stemte for Kviknebanen. Det var ikke noen enkel diskusjon, som du sa, så var det et stortingsflertall som bestemte at det skulle gå over, banen skulle gå over Røros og ikke over Kvikne. Men en røst slåss mot Røros-alternativet og ville ha Kvikne. Ja, det var Bjørnson og Bjørnson. Både debattlist og volum i stemmen var sterk, og han ville at jernbanen skulle gå i Kvikne, hvor jeg var født. Men denne veien nordover, nå hadde de bygget Trondheim-Støren, hadde de ikke det? Jo, den var fra 1864. Ja, men så bygget man altså her fra sør, fra Grunnset, og opp mot Åmot først. Ja, og der fikk man en egen stasjon, men det var ikke Åmot, det ble Rena, ble det hett. Ja, men heten er Rena, ja, men det var i Åmot kommune. Ja, og så linjen ble kalt Grunnset-Åmot-linjen. Ja, akkurat. Men Rena ble et viktig sted for tømmertransport og sånt. Ja, veldig viktig. Men så var det da veien derfra oppover. Nå begynte man på å bygge på vestre siden. Ja, så gikk det ved Steinvik over på østre siden. Ja, så fulgte man altså Glomma nordover. Ja. Det var ikke bare. Nei, du vet, den gamle hovedveien gikk jo gjennom Rendalen. Ja. Men da dette ble forelagt for folkemannskapet i Rendalen, så ville de ikke ha denne banen, for de var redd for at anleggslusken skulle fly etter dette deres. Ja, for det var ganske store miljøer. Ja. Altså, man bygget denne banen fra Åmot og over til Støren på 5 år. Ja, det var helt utrolig. Åmotbanen åpnet i 1871 og koblet seg til Størenbanen i 1876, og det var fantastisk. Hvordan? Det måtte mye folk til. 2400 arbeidere, flesteparten var svensker. Og det var der at rendørene sa stopp. Ja, disse rallerne ville ikke ha noe annet. Nei, de var litt engstelige for det miljøet som fylte med rallerne, var det sånn? Ja, sånn det var. Ja. Og dermed så fortsatte man med byggingen på østsiden. Ja. Ja.
Men du vet jo altså, at Rørosbanen den går i prinsippet bare fra Hamar til Røros. Ja. Og da er det 431 kilometer. Det er ganske lang strekning. Og det som skjedde da var jo mange av disse stasjonene som ble anlagt. Ja. Det var arkitekttegnet. Ja, det var det. Det var viktig å være jernbanearkitekt og stasjonsarkitekt, var det ikke? Ja. Ja. Da hadde to stykker, en som heter Andreas Bult, som da tegnet det som ble bygd før 1973, og så var det Petter Blix som overtok etter. Blix sine tegninger er stort sett det som ligger i Østerdalen. Så... Og det var viktige sentrale stasjoner, men, men bortsett fra arkitekten, så var det også det tekniske oppover. Dalen var jo ikke så helt enkelt. Neida. Langs med elva oppover til Glomma var ikke lett. Ja, vi ser jo nå i disse dager at det er flom både her og der, og da kan det være greit å ha to jernbaner. De vil samtidig begynne å bygge Dovrebanen, men det skal vi snakke om et annet program. Ja, men det var jo isgang, og det var trær som blåste over enn. Og... Ikke minst elg. Elgen også, det var et problem. Ja, det var mye elg å kjøre på. Ja da, så det var stadig vekk. Men så er jo denne banen, den var jo da den som bandt den nordlige delen av Norge sammen med sørlige delen. Ja. Men det var flere som ønsket et alternativ. Lik at i 1921 så åpnet de Dovrebanen, og da kom Rørosbanen nå i bakveksa. Ja, det gjorde vel det. Men det var tenkt en gang også å lage en bane fra Rørosbanen over til Sverige, var det ikke det? Jo, nord til Herjedalen, ja. Det var i 53, men da trakk svenskene seg. Og det var det som ødela det. Ja. Så det ble ikke noen mellomrikstog. Ikke så høyt opp. Men bortsett fra dette, jernbanen som gikk oppover, og stasjoner og alt utviklet seg, det ble jo mye mer liv langs med disse strekningene nå. Ja da, det gjorde det at disse små stasjonene, der var jo landhandlere, lettere å få tak i kjøpevar enn det var før. Men du, det å reise gikk jo ikke enkelt. Vi har sett noen vogner, åpne vogner, og det gammeldagse tredjeklassevogner. Det tok sin tid å reise, gjorde det ikke det? Jo da, men hvis du tenker på erstatningen fra Oslo til Trondheim, da, for å ta den, var vel at med båt så brukte man jo mellom 4 og 5 dager. Med tog så gikk det på en annen dag. Ja, akkurat. Men man måtte overnatte på veien. Ja, hvor var det overnattet da? Jeg hørte rykten om at Koppang var stedet. Der kom man, og så overnattet man før man dro videre. Var det sånn? Ja, sånn var det. Ja, akkurat. Det å bygge jernbaner krever sitt, men det å kjøre bane og tog, det er også risikabelt, kan det bli. Det var en svær ulykke på Rørosbanen som sitter i minnet til oss alle. Ja, det var i januar i 2000, hvor to tog møtte hverandre uten å bremse, for å si det sånn, 950 meter fra overgangen til Åstad stasjon. Ja. Det var en fryktelig smell. Det var en veldig tragedie. Men smellet var jo også, som vi har hørt, så sterkt at det ble registrert. Ja. Stemmer det, men det omkom jo 19 stykker da. 16 passasjerer som satt i de fremste vognene, og så 3 av det personalet. Det var jo særlig brann, var det ikke det? Jo. Altså etter påkjørselen var det også stor brann og ødeleggelse. Ja, og alle de som satt fremst i toget, enten ble de drept, eller så var de sterkt skadet. Ja. Men heldigvis er det sjelden at det er togulykker, men det har vært en verre enn det også? Ja, det var i 74, men det var på 13, og det var i Dovrebanen. Det får vi komme tilbake til et senere program. Ja, det får vi gjøre. Ja.